president. Det var jo godt at statsråden fant noe støtte også i Lundteigens innlegg, for hovedsakelig var jo Lundteigens innlegg et kraftig angrep på det budsjettsystemet som statsråden selv startet innlegget sitt med. Men jeg skjønner jo at dette med finansiering av prosjektet er veldig sentralt, for der sier man jo at staten finansierer mye billigere. Og når statsråden argumenterer både i brevet til komiteen og i og for seg innlegget her, så høres det ut som staten finansierer risikofritt. Altså det at private finansierer dyrere har jo noe med risiko å gjøre, og risiko er heller ikke gratis for staten. Det har vi sett gjennom svært mange prosjekter der kostnadsoverskridelsene er store. Samtidig skjer det ganske mye nyutvikling akkurat på det området også i Europa, sånn at man kan få det beste av to verdener. Hvorfor ser ikke statsråden at det også underminerer hele motstanden mot OPS? Statsråd Sigbjørnsen. Som jeg har sagt nå, både i denne saken og den forrige saken, så er det jo viktig at det offentlige selvsagt jobber med anbudsstrategier, kontraktstrategier, jobber med å få en best mulig bruk av penger, en mest mulig effektiv bruk av de midler som en setter inn. Og det er jo etter de veier jeg ønsker å jobbe, for jeg tror det er mye å hente her. Og så er det jo faktisk slik at hvis du har mye penger i banken, så er det antageligvis billigere å bruke av de pengene du har, framfor å låne, for det at lån skal både forrentes og tilbake betales over tid. Og jeg mener fortsatt at det å lånefinansiere, særlig gjennom private prosjekter, blir dyrere over tid. Og hvis en da går tilbake til det eksempelet som blir dritt fram, altså vedlikeholdsprosjektet på undergrunnen i London, så var jo nettopp noe av kritikken mot det prosjektet at dette ble dyrere, og at det var blant annet både uoversiktlig, og at det ble dyrere over tid. Til replikk nummer 2. Jeg vil ønske finansministeren lykke til med å utvikle nye modeller innenfor det offentlige, sånn at vi kan få lengre prosjekter og mer effektiv framdrift. Det er vi alle interessert i. Men det må jo være en åpenbar misforståelse når man også sier at det ikke er behov for å lånefinansiere. For det forslaget her var jo myntet på offentlige prosjekter i Norge og bygge opp en nasjonal strategi. Vi vet at kommuner, fylkeskommuner låner og er nødt til å låne. Det er bare staten som er rik. Sånn at igjen så mener jeg det hadde vært veldig nyttig å fått en hel gjennomgang på hvor og hva slags type prosjekter er OPS en aktuell løsning, og hvor egner det seg ikke. Det kunne blitt også en god rettledning for kommuner og fylkeskommuner, som ikke sitter så heldig til som staten gjør. Statsråd Sigbjørnsen. Nå er det vel faktisk slik at det er en sammenheng i de totale offentlige finanser. Altså både kommuner og fylkeskommuner finansieres jo betydelig over statsbudsjettet, gjennom overføringer over statsbudsjettet. Og som jeg har vist til tidligere, så stiller jo staten rimelige lån til rådighet for kommunesektoren på ulike områder, både til vedlikehold og investeringer. Så jeg tror vi prøver å bidra så godt vi kan, og fra statens side, til at det går bra i kommunene. Men jeg tror det er viktig at vi har en fornuftig tilnærming til å se på hvordan vi bruker offentlige midler på ulike områder, og det å jobbe for en sterkere kostnadseffektivitet, som det heter, er en viktig sak for denne regjeringen. Og jeg vil også, bare for å ha sagt det, at det er jo ikke slik at regjeringen har en allergi mot private løsninger. Det er mange eksempler på at vi har i samarbeid med private fått løst viktige samfunnsoppgaver.